Jeg var inne I sted, så snakket jeg om at det to bord som har to jenter på seg akkurat nå, men jeg har funnet det andre. Her det også en ordentlig villbass som ikke nødvendigvis jente, men han har virkelig spilt bra poker I dag likevel, og den soleklare chip-lideren I turneringen akkurat nå. Kajan Mokri, synes du det gøy å spille poker? Ja, kjempegøy. Sitter jeg med Yngve og Henrik også, så det blir enda gøyere. Veldig fint. Det noen spesielle situasjoner I dag, eller har det vært hver pott og mye aggressivitet? Du, I dag har det vært mye hver pott og aggressivitet, ja. Også har jeg vært litt heldig I noen situasjoner, kanskje. Eller ikke heldig, men jeg har fått litt... folk har sett seg lei, da, og så har jeg hatt det. Så. Henrik Tollefsen sitter jo da til din høyre her. Han har spilt opp, så han skal få lov å slippe å snakke I denne potten her. Men det I hvert fall et utrolig spennende bord, og et bord som dessverre skal brytes opp ganske snart. Fordi vi jo snart klar for det som slutten av dag to, og at de etter hvert skal ta fatt på en tredje spilledag I morgen.